Hva du lurer på da? Jeg lurer på hvorfor jeg har funnet en stein som lukter som makrell. Jeg lurer på om en stein som skinner så sinnssykt at det gull I den. Men når jeg ser med denne, dette lille redskapet vårt som en liten lupe, så ser det plutselig ut som sølv. Og den aller, aller siste...